Oi, se, der er han gutten igjen. Hatten min! Og jeg skal gå hen. Nei. Jeg skal redde deg. Takk for hatten. Og så fine tegninger du har. Supert. Vær så god. Tusen takk. Ha det. Ha det. Vampyren og varulvene. Hallo! Hallo, hva vil du gjøre det? Backflip, idiot! Jeg tar backflip, for jeg er best. Ja. Jeg er best. Du kan ikke ta meg. Mordur! Nå! Oliver, Markus, skole! Og de forsvunne pikene. Her kommer jeg! Blask! Du rydde oss! Tipi! 3, 2, 1, jeg kan stryke! Det er ikke noe vondt, vi vil bare ha litt kos. Det skal dere få. Hup,
dyre. Ja, hallo, hallo, hvordan går det? Tusen takk, du reddet oss. Ja, men jeg da, jeg er hunden. Heier, hva skal jeg gjøre? Du kan komme til. Slutt. Sjøndref, Larmio, Markus. Kjøring! Ikke dør, men! Ja! Over en bro, så kom det en mørk skygge som ble kalt Ei. Ei kom og dyttet vannbroen ned i vannet. Ei løper for å ikke... Så kom prins Kurt. Så han vannbro og hoppet uti for å redde henne. Han tok med vannbro opp på hesten og ridde mot slottet. Henne drar hjem siden prinsen og vannbro drar. Hesten løper fort mot slottet. Så levde de lykkelig alle sine dager. Renate! Amalie! Vannbro!